till episode 3 av Minecraft. Och idag så ska vi göra massa grejer. Det kan kanske bli en lite extra längre episode än förra episode. Det får vi se på. Men då sätter vi igång. Folkens, då vi spelar i Minecraft heter ju Noah Omot. Men nu heter den Noah Star 2121. Heter jag nu. Så då går vi in på här. Och så bara går vi in på den verden. Ja, bak til der. Jeg har slapp sist. For jeg har vært litt her. Og jobbet med huset. Og jeg har funnet... Og så har jeg endelig klart å finne 6 diamond. Litt senere mens jeg holdt på, men her er vi da. Og her er hesten jeg skal få senere. Men noen ville at jeg skulle utforske sumpen, tror jeg. I episoden når Mie skulle bli med. Fordi da kunne vi utforske spre oss litt, sa hun. Så kunne vi gjøre det. Så vi skal ikke enda i besøke sumpen. Men jeg tenker at i dag så skal vi gjøre litt forskjellig. Vi skal pynte mer. Vi skal lage en inngang der. Men da må jeg først lage masse spader. Som jeg kan få tak i masse jord. Ok, da har jeg hentet mange spader. Jeg brukte resten av hodet av cirka. Og nå må jeg bare... grav litt utenfor. Ja, jeg kan komme tilbake. Neste på, da har jeg hentet masse jord. Så nå setter vi bare i gang. Husk, jeg skal kanskje bli sånn... I disse første episoderne så skal vi da selv bruke hula på i starten. Og senere så kan vi lage oss et hus da. Taket skal være. I dag så skal vi hogging. Og bygging blir det i denne episoden her, og det eneste planen jeg hadde. Jeg lager den her nå på tirsdag, og har lagt den ut på onsdagen i uka her. Akkurat med koppelstånd, så må jeg gå inn og hente mer. Jeg henter mer koppelstånd. Så kan ikke filme alt jeg gjør, for jeg begynner å... Jeg bruker mobil nå, og Nintendo, og jeg vet ikke om jeg har så mye gigabyte plass på mobilen min. Jeg vet ikke hvor mye, men videoen som vi hvert fall skal... Denne videoen her håper jeg får mest likes på da. Selv om den kanskje blir litt mindre. Vi vet ikke hvor lenge den her kommer til å bli. Mens det var da, mens jeg holdt på jobb på verden, laget til og med en seng som jeg egentlig skulle gjøre i denne episoden. Men som ble da, samme del. Og så begynner vi å hogge ned nytt trær. Jeg fikk tak i 6 diamanter. I neste episode skal vi bare kanskje være på en hel gruvetur. Og det er ingen gjerning, ja. Du kan ikke være der på dagen. Samtidig så må vi prøve å få tak i mer diamonds. Målet å få tak i 10 diamonds før vi har kommet oss til episode 10, da. Av den serien her, da er vi på episode 3, så jeg tror kanskje vi heller at vi kan prøve å få tak i 10 diamonds før... Da har jeg hentet litt mye ved. Så vi skal craft litt senere, og der ble kista mi full. Så derfor så
så tenkte jeg på slutten her nå, kanskje på slutten, som er nå kanskje, at vi bare lager et hull her, så begynner vi på et kisterom. For jeg tenker at vi må ha mer lagringsplass enn det vi har i huset. Sånn, da er da kisterommet nesten ferdig. Jeg oppdaget akkurat at det er kanskje innarme stein i taket. Så da tar jeg stein oppi her. Sånn, kisterommet er fint nå, ja. Og så må jeg bare lage mye ved. Så lager vi så mye kista vi får til det der. Da så mye vi fikk til. Sånn, og sånn. Sånn! Da har vi gjort kisterommet nesten ferdig. Må bare gjøre en liten kullskutt der. Samtidig så tar vi ut det her. Det har vært fin her. Resten av tiden vi har på dagen der nå, bruker vi på hogging. Så nå skal jeg hogge. Det blir ordentlig natt. Som at vi har nok ved igjen for en stund da, for vi hadde ikke så mye ved da. Men hvis du husker første episoden, så fjerner vi den første veien, og så sa jeg kanskje et skummelt ord for barn. For det er serien her, jeg får barn over 6-7 år. Eller sånn 6-7-8 år da. De som er eldre enn det, de kan også se den da. Den passer bedre til dem som også liker Minecraft og er ganske interessert. Om du er interessert i det her, abonner på kanalen min. Det så kan du like. Jeg har allerede fått 5 abonnenter. I går fikk jeg 5 stod det at jeg hadde fått 5 abonnenter på kanalen min. Så jeg tenkte det var litt for tidlig, men ganske bra av dere som har gjort det. Da hvis jeg får en til, så skal det bli i enda episode. Og den kommer i helgen. Hvis jeg får en abonnent til da. Det må det bli. Er vi hjemme i hula vår? Som har blitt oppgradert igjen. Ja. Ok, folkens. Det var episode 3 av Minecraft. Hvis jeg får 2-1 abonnent til, så skal det bli en episode 4 i helga. Jeg håper jeg får sammenhånd til en uke her. Og når vi klarer det, så blir det en episode i helga. Ok, takk for meg.